Drapskniven fikk jeg meg ikke til å bruke når jeg åt. Jeg fikk meg ikke til å ete kjøtt, men for jeg kjente det slik at i dette knivbladet satt det ennå smak av menneskekjøtt. Michel Fønes, han reiste jo rundt i hele landet og samlet historier. En av de historiene er faktisk denne her da, om mannslagerhåla. Den er bygd på en sann historie fra Seljord i Telemark. Det jeg husker første gang jeg leste den, det var innmari spennende. Og hvordan det skulle gå med denne fyren som jeg spiller da, som heter Augunn Jonsvik, som faktisk drepte en kar i fylla. Og som ikke ville på slaveri i Kristiania. Dette var vel sånn på slutten av 1800-tallet. Og så han stakk til fjells i stedet. Valgte seg sitt eget fengsel på en måte. Den nye teatersjefen Janne Langås stakk en novelle i handen på meg og spurte: kunne du tenke deg å gjøre dette med Jon? Leste det på toget til Oslo. Skjønte omtrent halvparten. Men det grep meg. Og dette vil jeg veldig gjerne gjøre med Jon. Men i hvert fall så var det veldig fascinerende å se hvordan han slåss med naturen, både inni seg selv og den ytre naturen, helt alene. Det ble sommer igjen. Og i den gamle tyristubben borte på skogbrinken hogg jeg det fjerde korset. Men jeg hadde nå bestemt meg for at dette måtte bli det siste. Altså, den gangen var loven sånn at hvis du greide å holde deg skjult fra øvrigheten i 7 år, så slapp du straff. Og han, originaldrapsmannen, for å si det sånn, han greide å holde ut i 7 år, og før han gikk ned i bygda igjen og slapp straff. Men hvordan det gikk med denne som jeg spiller, det har jeg ikke tenkt å røpe. Kom selv og se hvor mange år han holdt ut.